Jeg heter Martin Johansson, og jeg er femte generasjon glassblåser her på Hadeland Glassverk. Familien min har jobbet her siden 1877, så Hadeland Glassverk er min fars barndomshjem. Nå er jeg i mitt 80. år, men skulle ønske jeg var 30, så jeg kunne begynne å arbeide i hytta igjen. Willy, som gikk kunst- og håndverksskolen i Oslo, ble glasstegner. Han har fått flere internasjonale priser. Willy var min farfar, og han tegnet rundt 2000 forskjellige modeller i sin karriere som designer. På grunn av farens solide posisjon som glassblåsemester, fikk Willy tidlig lære materialet å kjenne. Han startet med å gå med matpakken til sin far i 5-årsalderen, og da han var 15 år begynte han å jobbe i glasshytta under sin far. I tiden vi har arbeidet her, har vi preget glassverkets historie både gjennom håndverket, men også design. Willy ville lage et nytt hverdagsservise som skulle være pent å se på, samtidig som det skulle være rimelig å få folk flest. Willy tegnet pressglasserien Siri i 1953, og serien ble lansert i 1954. Jeg mener at Siri-serien er like relevant i dag som i 1954. Formene er enkle og funksjonelle. Det er hverdagsprodukter. Og jeg synes det treffer det vi har et ønske om i dag, om å ha fine, vakre hverdagsprodukter rundt oss. Siri-serien i 2021 vil være så tett opp til Willy Johanssons originale tegninger som mulig. Så denne vannmuggen for eksempel, som jeg synes er ikonet i serien, vil være helt lik originalen. Jeg håper at serien vil bli tatt like godt imot i dag som i 1954.